Hei! Fy søren! Velkommen til Dattera til Hagen Open Mic Night! Jeg heter Silje. Jeg må innrømme at jeg er veldig nervøs. Jeg har aldri stått på scenen før. Han som pleier å ha Open Mic Night, han er syk. Så de bare, jeg sto ned på kjøkkenet, og de bare, nå må du gå på scenen. Jeg bare, her skal ikke jeg være på kjøkkenet. De bare, nei, du må gå opp igjen. Jeg var så kjedelig. Jeg merket altså, allerede før i dag, jeg bare, fy fader, jeg og hun jeg bor med, vi bare, shit, vi har ikke mer pålegg. Vi har ikke mer pålegg, liksom. Dette blir en rar dag, da. Nå må du gå på scenen, og jeg bare, herregud, jeg var så sykt. Så rann og veive bak. Jeg skal begynne snart. Nå er det gøy å stå her også, liksom. Se, hva er det da? Det var gøy. Jeg skal begynne nå. Jeg kan ikke gi meg sparken, for jeg jobber her bare en dag. Lener tilbake, og så bare, ha det gøy, liksom. Vær fri, da. Lese opp et utdrag fra barneboka, da. Så tenkte jeg skulle gjøre det.
Henrik og Felix. Rocky var en kul katt. Han hadde alltid rett. Men denne gangen var Henrik overbevist om at det var han som hadde den beste planen. Det er alltid viktig å ha planene klare når man skal ut på eventyr. Det hadde Henrik blitt fortalt av onkelen sin. Onkel Toddy. Han var den mest glad i hele verden. Han var flink til å lage mat. Han hadde alltid tid til å prate med Henrik. Han hadde en skikkelig fin katt som er Felix. Felix skulle vise seg å bety mer for Henriks eventyr enn han noen gang kunne forestilt seg. Prikk, prikk, prikk. Det er også kult. Det er veldig mulig. Jeg selger boka etterpå, så det bare... Energireise der for litt under et halvt år siden. Jeg har kommet hit i kveld fordi jeg ønsker å vise et lite dansestykke. Jeg har vist rett på forskjellige danser som handler om de gode og onde energier som omhandler oss i hverdagen. Med oss, bak oss, i oss, og som hele tiden driver en kamp i det øverste universpartiet, som jeg synes er veldig interessant. Jeg ser jo på meg selv som et veldig positivt menneske, men jeg ønsker at i denne forestillingen så vinner de onde energier, fordi jeg ser hvordan menneskeheten sakte men sikkert er på vei ut mot høyresiden. Jeg ønsker å uttrykke det i mitt dansestykke, gode og onde energier. Jeg valgte
world of broken dreams. Story of my life. I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me, and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps, and I'm the only one, and I walk alone. My shadows, the only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone up there will find me. Till then, I walk alone. I'm walking down the line that divides me somewhere in my mind. On the borderline, the edge, and where I walk alone. Read between the lines, what's fucked up, and everything's alright. Check my vital signs. To know I'm still alive, and I walk alone. Jævlig bra. Det var innmari hyggelig å være her. Det var så god stemning, liksom. Jeg har ikke sett så mange smil siden konfirmasjonen. Kos dere videre. Dirty Dancing!
A.k.a. Johnny. Og jeg kommer til å, det er en innmari bra tekst, så jeg kommer til å synge, og så kommer jeg til å oversette litt imellom. Og med. Jeg glemmer. She rides the night next to me. She leads me through moonlight only to burn me with the sun. Vi har det bedre om kveld. She's taking my heart, but she doesn't know what she's done. I feel her breath on my face. I feel her breath. Bare close to me, kroppen sin. Jeg kan nok innreise. Det ser jeg jo. She's out of my league. Over min liga. Åh! Jeg er en min skyld. Nå kjører Johnny av gårde. Det er løs. Bare faen, skal du slutte sånn her liksom? Løv faller. Bare, hva skjer nå? He's a young old man with only a dream. I'm fooling myself that she'll stop the pain. Kan du stoppe smertene? Living without her. I'm going insane. Jeg blir gjerne ut nå. Jævlig hyggelig, ha det på rommet!